Jeg er en heavy rocker ifra Groruddal. Jeg spiller fulare på gitaren van Hall. Jeg henter tekster ifra graffitin på pissoaren. Jeg er en heavy rocker ifra Groruddal. Jeg spiller rock'n'roll under et garasjetak. Jeg er en arbeidsledig ungdom på tiltak. Jeg spiller fort nok til å gå på sosialen. Jeg er en heavy rocker ifra Groruddal. Vi har fått en spilling på fritidsklubben til neste år. Det er bra, det er lenge til, for da har jeg enda lengre hår. Ja, da skal vi spille, og da skal vi virkelig lage for ordet. For da kommer sosialarbeideren ifra PP-kontoret. Og publikum på 37 ifra en barnehage på Grorud. De digger rått, og vi skal spille fint og flott. Jeg er en heavy rocker ifra Groruddal. Jeg spiller folare på gitaren van Hall. Jeg henter tekster ifra graffitin på pissoaren. Jeg er en heavy rocker ifra Groruddalen.